han hadde som den forrige personlige rekorden fra 2015. 400 meter for menn er neste øvelse. Norge har Maurits Kåshagen i den 7. banen. Han hadde fjerde beste tid i forsøket i går. Og ny sesongbeste satt han da på 47,11. 500 deler fortere enn han gjorde i Diamond League-scene på Bislett. Silvan Lutz fra Schweiz står i banen utenfor. Han har gode muligheter å slå Maurits Kåshagen, som har mye rutine på denne øvelsen. Løp EM på 4x400 i fjor også. 3 gull i innendørs-NM har han. Altintas fra Tyrkia. 45,85 i år er en av favorittene. Danske Wedel har gjort 46 blank. Litt irritert for at ikke den klokka viste 45,99. Har lyst til å gjøre forsøk på det her. Og så er det Dylan Bollet, som er tredje beste av brødrene fra Belgia, som har fått tillit her i Finland. Har 46,11 i år. Identisk med Maurits et sekund bak, mener Maurits Kåshagen. Ryan Gregan er en av favorittene. Har løpt fort i sin karriere. 45,53. Også Moraru fra Romania. 46,72. Også Dos Santos, som har 46,43 i år. Mange som har løpt fortere enn Kåshagen, men Kåshagen hadde fjerde beste tid her i går, får vi se. Ja, jeg så kanskje at forsøkshit i går hadde kostet litt vel mye for Line Kloster. Jeg tror at hvis det hadde vært Maurits Kåshagen nå, så ville jeg satsa på en litt forsiktig åpning for å ha krefter på oppløpet. For det er nok noen som i stundens alvor her med flagget på brystet blir med på en åpning som er litt for tøff. Vi får nok se noen ordentlig stive bein hos noen av løperne på oppløpet, og hvis du har disponert optimalt da, har gått med krefter på slutten, så kan du kanskje hente en plass eller to. Jeg har holdt bra nivå på den øvelsen i så mange år nå, Maurits Kåshagen, så han bør ha rutinen til å klare det. Vet hvordan det bør føles etter 200 meter. Legger i vei der borte, og så er det en mann som er ute allerede. Det er Wedel vel fra Danmark som er borte vekk. Tyrkeren forsvinner forbi Kåshagen. Altintas har åpnet veldig, veldig bra. Det har også Brian Gregan gjort. Får se om Kåshagen har spart litt krefter av disse siste 200. Ja, jeg hadde jo håpet kanskje på det, at han skal stå oppløpet sitt veldig så bra da. Kommer de også til innerste banen. Dos Santos er side om side med Kåshagen. De får en duell her. Her har også los på Schweizeren, og Schweizeren han klarer seg bra med femteplass. Går det mot for Norge her. Det blir seier til Brian Gregan fra Irland. En god tid, 45,85. Og jeg synes Kåshagen kommer greit fra dette plasseringsmessig. Kommer greit fra det, men jeg synes det er rart at vi ikke får til bedre 400 meter løpere i Norge enn det vi gjør. Det er en øvelse som det bør være ganske lett for mange å satse på. Det er en fin øvelse for dem som fra naturen sier det ikke er lynrask, altså som har potensialet til å bli svært gode kortsprintere. De kan prøve seg på 400 meter. Ja. Vi har jo mannen med årsbeste i Europa i år. Ja, jeg er klar over det, men bak han så blir det her for tynt. Altså det nivået her på 400 meter, for at det er dessverre ikke noe å hoppe i taket for. 47,66 for Kåshagen, plasseringsmessig greit, men han var litt svakere enn han var